Jeg skal vise deg. Få blyanten her, ikke sant? Tok jeg blyanten og tegnet strek. Vet du, sånn super sånn shape. Og hvor sint han blir, vet du? Han blir så sint. Ja, det rart. Men sak. Victor! Victor! Sitronsyre som kjempesterk. Så de bare spruta inn i tanntennene. Og gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Har du fått gjort mye I dag, eller? Ja, du får ikke lov å legge ut på YouTube. Okay?